Med vloggene når det bare reisevlogger jeg lager. Men det er det som er gøy. Det er det som er gøy. Nå jeg, Emilie og Malin i Ibiza. Så vi her på en girls trip. Nå har vi leid oss en Fiat. Sliten cab. Heter det cab? Ja. Cab, ja. Vi kjører rundt og utforsker forskjellige strender på den øya her. Ok, så ja. Det er bare å fortsette å følge med. Altså bare på en pitstopp her for å dukke oss, fordi det er så varmt. Som dere ser, veldig varmt, og så kjenner det noen eldre spanske menn med champis. Da klokka 18.15. Damerne har fått i seg en sånn her rosévin. Vi på Cala Saona Beach. Vi har syklet sikkert en time for å komme oss hit. Jeg tuller ikke når jeg sier at vi har syklet i bakka på bakka på bakka og kommet hit. Og vi var så sliten og sinna, og det var svette, og det var tårer, og det er så fette varmt. Det var alt for dårlig dekning. Emilie prøver å ringe Ken. Det går ikke så bra. Ja, det var veldig koselig her. Veldig fin sand, veldig fint klart vann. Vi ble invitert ut på en yacht. Ken måtte vi si søsse, så hadde vi en sted. Vi samler på stein. Vi koser oss. Seriøst, jeg kødde ikke. Samme location som introen, men nå vi da i leiebilen vår, en Fiat cab, og hvor var vi nettopp? Ja. La Salinas. Ja. Veldig fint. Friday. Ja, veldig fint. Så nå skal vi til Cala Comté. Nei. Nei. Så nå skal vi til Cala Comté, tar ca. 30 minutter. Comté, hørte du? Cala Comté? Comté! Comté. Cala Comté. Cala Comté, Cala Comté. Du bestemmer. 30 minutter å kjøre cirka. Det er så fint vær ut. Ja, livet er herlig. Sant, Amir? Ja! Ja! Sånn opprop. Ja! Hei, hei! Ja! Ok, stay tuned!
Da klokka 19.15, og vi har tatt på oss lang kjola, for vi skal inn til Gamlebyen, heter det? Ja. Og spise og nyte og kose oss. Så vi er da brinn. Ja, ok, jeg ser det her. Men... Ser du det? Svir litt, men vi smyrer oss jækla godt. Ja. Det er ikke det det står på. Det er bare sola her. Men herregud, hvor fornøyd vi er med Ibiza. Vi er jo ikke her på partytur, som dere kanskje har skjønt. Men vanlig charter syden. Veldig fint. Her fest da. Og her vi. Med Pepsi Max. Nå vi med mamma Emilie på sightseeing. Vi elsker det, Malin. Wow! Å, det så fint! Wow, steinene her, Emilie. Pekte oss ned til en annen strand. Nå vi på utflukt og eventyr og aner liksom ikke... Strand. Vi vil bad. Skal vi hoppe ned her liksom? Vi ganske høyt opp. Ja. Det er fredag. Da vi på vei til flyplassen. Ikke fordi vi skal hjem, men fordi vi kommer oss ikke til hotellet etter vi levert den leiebilen her. Nå har alt gått gærlig. Vi får ikke tak i taxi, men vi fikk tak i en van som kjører oss til flyplassen. Sånn at flyplassen kan kjøre oss til hotellet. Åja, så flyplassen kan kjøre oss til hotellet. Så det har liksom skjedd nok i dag. Da står vi her da. Altså, jeg tror ikke dere ser hvor lang køa er. Den er så lang at vi ser ikke innen. Vi er nå på flyplassen nå da. Hva er klokka? 23.00.
Vi vil bare på hotellet vårt. Så bra går dagen i dag, men ellers har dagen vært veldig fin. God morgen! Klokka er 8:45. Damerne er oppe om morgenen, skal på stranda, vet du. Vi leverte biler i går, så i dag skal vi ta taxi til Playa de Las Salinas. Vi var der i går også, men det var chill der. Og der tenkte vi å solseng, fordi stranden nede på her, den er trash. Så da flykter vi til finere strender. No time to waste, you know? Ja. Klokka blir 16:00, og damerne er tilbake på hotellet veldig tidlig. Pleier egentlig å være ute her. Ok, på stranda. Men i dag skal vi på Kygo, på Ushuaia. Det eneste festligheten vi skal her i Ibiza. Emilie er jo dødfan, så vi må være med. Stakkar oss. Stakkar. Så ja, vi skal egentlig bare drikke litt vin, fin outfit. Og gjør oss klar for kvelden. Og dere skal så klart få være med på Ushuaia. Gratis. Outfit check! Vandre i de dyre gater her i Ibiza og se hvor fint. Gang. I dag er det siste dag i Ibiza. Min dotten her tutte ser så bra ut. Vi prøver på nytt. Hola amigos, señorita. Uno, dos, tres. Dere har lært meg spansk. Prøv å si det jeg har lært deg. Ok, vibra. Una cerveza, por favor.
Bra. Muy bien, muy bien. Muy bien, ja. Jeg kan ikke et snev av spansk, og det vil jeg. Dotten spiller ikke helt på lag, ass. Whatever. Dotten på vær. Det siste dag I Ibiza. Det var det. Jeg har bare en ting å si. Una cerveza, por favor. Una cerveza. Nei, hva var det du sa? Una cerveza. Una cerveza, por favor. Ja, jeg lærte meg spansk. Det var alt. Reiser ikke hjem før klokka 9 I kveld. Så vi tenker å chille her med Polen. Frem til vi må dra, vi altså. Vi utnytter hver eneste solstråle før vi skal hjem til Hans, hører vi riktig om. Det noe Hans som foregår. Men ja, vi kan virkelig anbefale Ibiza når det kommer til chilleferie. For jeg forbinder Ibiza med veldig sånn party, kjør. Men vi har ikke vært på en eneste uteplass, ingenting. Bare på Ushuaia en dag, men da var vi ferdig I 11. Så chilleferie veldig fint det, altså. Leie en bil? Ja, leie en bil. En liten Fiat gjerne. Men ja, leie en bil, kjør rundt på alle småstrender, alle små klipper. Bare utforsk øya. Adios, señorita Margarita. Bye for now!